Over hele landet er det flere hundre medlemmer av MIF som daglig eller ukentlig gjør en stor frivillig innsats for organisasjonen. Det er medlemmer av hovedstyret og styremedlemmer i våre 17 lokallag. Det er alle som deler ut MIFs informasjonsmateriell og sprer våre lenker i sosiale medier. Alle som baker kaker til våre neste møter, og så videre, og så videre. Få eller ingen gjør større innsats, større frivillig innsats enn vår neste taler. Han har vært nestleder i MIFs hovedstyre siden 2008. Før den tid var han styreleder i 7 år. I tillegg har han vært styreleder i MIFs Kristiansand i en årrekke, og han er mannen som med stor frivillig innsats distribuerer MIFs materiell og bøker. Fra vår neste taler ble MIFs styreleder i 2001 frem til i dag, har MIF vokst fra 1300 til nå nærmere 6400 medlemmer. Gabriel Edland har ikke bare vært med på denne veksten, men han er en hovedårsak til at det har latt seg gjøre. Gi ham en stor applaus. Kjære venner av Israel, venner av fred mellom Israel og palestinerne. Shalom! Vi har kommet hit i dag for å vise vår støtte og sympati for Israel og dets innbyggere. Internasjonal terror rammer mange mennesker i vår tid, og den rammer i høyeste grad også Israel. Vi har den dypeste sympati og medfølelse for Israel og dets innbyggere for den smerte, frykt og lidelse som krigshandlingene og terroren fører med seg. Over 1 million mennesker i det sørlige Israel har blitt tvunget inn i bomberommene. Et stort antall skoler har vært stengt. Rakettalarmen har gått i ett sett med få minutters mellomrom. Terrorens sluser har vært vidåpne og satt sine spor i sarte barnesinn. Vi har vært vitner til terrorens kamp mot sivilisasjonens lov og orden. Vi har vært vitner til en ideologi som med selvmordsbombere og terrorraketter, med glede over sivile tap blant fienden og kynisk utnyttelse av sivile drap på egen side, står frem som en dødskultus. De siste ukers hendelser kommer på toppen av flere år med utskyting av over 10.000 raketter og granater mot sivile mål i Israel. Vi glemmer heller ikke de mange uskyldige palestinerne som har vært ofre i krigen. Jeg vet at de israelske soldatene har gjort alt som står i deres makt for å skåne sivile, men det er dessverre uunngåelig i enhver krig at sivile blir berørt. Spesielt mot krigsherrer som bruker sivilbefolkningen som levende skjold mot alle krigens regler. Ja, endog utenlandske journalister blir hensynsløst brukt som levende skjold. Vi minnes Golda Meirs ord. Når freden kommer, vil det kanskje med tiden bli mulig å tilgi araberne for at de drepte våre sønner. Men det blir hardere for oss å tilgi dem at de tvang oss til å drepe deres sønner. Da USAs president Barack Obama var i Norge for å motta Nobels fredspris, sa han om USAs krigføring i Afghanistan og Irak at krig noen ganger var nødvendig. Han sa også det finnes ondskap i verden. Instrumentet krig har en nødvendig rolle i bevarelsen av fred. Men samtidig må de to leve ved siden av hverandre.
Krig avler menneskelige tragedier. Det er heroiske historier om kameratskap og heltedåd i krig. Men krig i seg selv er aldri heroisk. Sannheten i disse ordene kjenner Israels innbyggere så altfor godt. Israels unge menn og kvinner har igjen vært mobilisert og med livet som innsats offret seg i kampen for å bevare freden og friheten for sine egne. Vi hedrer dem for innsatsen, og vi vet at de som i tidligere kriger har utført sitt oppdrag på samme måte som under forrige Gaza-krig, og som seniorforsker Cecilie Hellestveit sa, i henhold til hva som er vanlig ellers i verden, fulgte Israel reglene for krigføring godt over gjennomsnittlig. Cecilie Hellestveit er en av Norges fremste eksperter på krigens folkerett. Vi berømmer også Israel for å slippe inn mat og medisiner i løpet av krigen, og for å ta imot sårede palestinere og behandle dem på israelske sykehus. Vi er takknemlige for at vår egen utenriksminister Espen Barth Eide, president Barack Obama og mange andre statsledere i demokratiske, siviliserte land så tydelig har støttet Israels selvfølgelige rett til å forsvare seg og sine innbyggere. Mediedekningen i Norge er av mange karakterisert som den mest israelfientlige i den vestlige verden. De har til tider vært veldig ensidige. Men det er lyspunkter. Det har ikke vært så ille i det siste som vi har opplevd tidligere. Det er urettferdig og uverdig å sette likhetstegn mellom angriper og den angrepne. Det er derfor gledelig at media har formidlet de klare utsagnene til demokratiske statsledere at det er Hamas som har skylden for den siste krigen. Med Israel for fred vil fortsette utrettelig å formidle informasjon som er viktig for å få et mer nyansert bilde av konflikten og større forståelse for Israels situasjon og det jødiske folk. Punkt 1. MIF støtter det jødiske folks rett til et nasjonalt hjemland i Eretz Israel. Punkt 2. MIF støtter en løsning av flyktningeproblemene som ikke innebærer en trussel mot Israels eksistens. Punkt 3. MIF mener konflikten mellom Israel og dets naboer bør løses ved direkte forhandlinger mellom partene. Punkt 4. MIF tar avstand fra organisasjoner som ikke vil anerkjenne staten Israel. Og det vil vi gjøre med vårt medlemsblad, internetsiden www.miff.no og sosiale medier. I løpet av den siste uken har opp mot 250 000 nordmenn sett innhold fra MIF gjennom Facebook. I en vond og kaotisk verden med krig og terror er Israel et fyrlys som sender sine lysglimt av håp og rettferdighet utover verden.
Det er bra i en tid da vi er vitne til blodige konflikter mange steder i verden, hvor titusener blir regelrett bombet i stykker. Bare i Syria siden mars 2011 er over 40 000 mennesker drept, halvparten sivile. FNs sikkerhetsråd har vedtatt 79 resolusjoner mot Israel. Ingen mot Assad-regimet i Syria. Mange andre blodige konflikter kunne vært nevnt. Israel er i dag en av de store bidragsyterne innen medisin, jordbruk, bioteknologi, teknikk og vitenskap for å bedre livet for oss alle. Tenk om størstedelen av de midlene som Israel i dag må bruke til å forsvare seg mot terror, heller hadde blitt investert i livsfremmende aktiviteter til beste for oss alle. Vi tror det en dag vil bli fred og en ny fremtid, både for palestinerne og israelerne. Ja, for oss alle. Det er Israel med å bidra til. Derfor er vi med Israel for fred. Takk.